aldri møtt deg. Sett deg. Alt jeg har møtt, har sett, en himmel aske, solskinn i is, regn av sortild, fordervet liv, forgiftet sult, nålenes tusen sting, det bløende hjertet. All ens kjent i kvikksands sult. Alle de bortkomne, forlatt på denne jord, uten ord. Stjernene visner til aske. Englene avspor i mørket. Uten noen å vise vei, vil jeg aldri møte deg.